Midt i denne verden og i denne vonde verden, så kan vi få oppleve, som vi synger i en sang, det er mørkt, vi sang den i går forresten, det er mørkt nok i verden, men vi lyser på ferden. Og han har lovt å være med oss, igjennom vanskelige, når det er at det er fare mot gang, så har han lovt å være med oss, men han kan også bevare oss i medgang. Han kan også bevare oss i medgang. Men det ser ut for han, for oss mennesker, så er det vanskeligere å ta medgang enn motgang. For da kommer forførelse, som vi var inne på i går. Men tenk, han er med. Og dette koret, det har vi sunget noen utallige ganger når vi alle sammen, Sverre Leif og Arne, dette koret, han er med. Han er med. Hvilken trøst! Amen. Han er med, for han har oss gjenløst. Han har lovet å være med sine til slutt. Han er med gjennom livet. Skal vi synge det? Koret sammen. Da er jeg sikker på at det er kjent for de fleste. Han er med, han er med, ikke før. Nei, jeg setter i gang med noen lovsang. Og nå vet jeg ikke,
Jeg tviler på denne var skreven da, men hadde han vært skreven, så tror jeg Paulus hadde bare satt i gang og stemt i. Han er med, han er med.